Ching dong gong ma da plong. Kan du snakke norsk? Sorry, du ser bra ut. Like bra som deg, vil du ha kjøttkake? Nei takk, hva med en klem? Tror ikke det, nei. Hvorfor ikke? Kata plata mata lata. Snakk norsk. Sorry, det skal jeg, vil du ha kjøttkake nå?